Jeg har 14 saker til behandling i dag, hvor halvparten er åpne. Jeg skal lede behandlingen av den første saken, fordi Anne Weider Aasen er inhabil, og tar vi en liten runde rundt bordet her. Jeg heter Ellen Opphaug, er nestleder i utvalget, og jobber til daglig som journalist i Fredrikstad Blad, så jeg er oppnevnt for journalistene. Elin Floborhagen, generalsekretær i Presseforbundet. Ingrid Rosendorf-Joys, generalsekretær i Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn, og oppnevnt fra allmennheten. Stein Bjøntegård, nyhetssjef i NRK, oppnevnt for redaktørene. Jeg er Tove Li, ansvarlig redaktør i Krono, og oppnevnt for redaktøren. Trude Hansen, PFU-sekretariatet. Arild Kveldstad, rådgiver i Presseforbundet. Tormod Utne, også i sekretariatet. Mathias Fedler, det samme. Nina Fjellheim, rektor på Humanistskolen og oppnevnt for allmennheten. Øyvind Kvalnes, professor ved Handelshøyskolen BI og oppnevnt for allmennheten. Gunnar Kagge jobber i Aftenposten og oppnevnt for journalistene. Takk. Da er den første saken vi skal behandle, det er sak 42-22, Harald Eia mot TV 2, og den er det Trude Hansen som skal lese forslag til uttalelse. TV 2 publiserte i oktober 2022 en artikkel om en kvinne som hadde vært MS-syk i en årrekke og som ble frisk fra sykdommen etter at hun fikk kreft og kreftbehandling. I artikkelen ble også ME-forskning ved Haukeland Universitetssykehus og Radiumhospitalet omtalt. Harald Eia klagde publiseringen inn til PFU fordi han mente TV 2 skulle opplyst at journalisten som skrev artikkelen i 2018 samlet inn penger til omtalte ME-forskere, og at innsamlingen gikk via ME-foreningen, en av kildene i artikkelen. Klager anførte at en slik innsamling kan skape bindinger som får publikum til å tvile på journalistens habilitet, og at det er, sitat, grunn til å mistenke at journalistens dobbeltrolle har svekket hans integritet og troverdighet i denne saken, sitat slutt. I strid med punktene 2.2 og 2.3 i Vær-varsom-plakaten. Klager viste også til at journalisten i 2020 ytret seg kritisk på Facebook om en VG-artikkel om ME, og at det også kan indikere at journalisten ikke opptrer uhildet. TV 2 avviste at publiseringen innebar brudd på god presseskikk og anførte at journalister må kunne jobbe videre med et felt selv om man har engasjert seg privat for å støtte generell og grunnleggende forskning på feltet. TV 2 opplyste at innsamlingen skjedde i mai og juni 2018, før journalisten ble ansatt i TV 2, og at formålet var alene å finansiere ytterligere forskning. TV 2 viste også til at artikkelen ble oppdatert 12 dager etter publisering med en tekst om journalistens innsamling, og at det skjedde på bakgrunn av den opphetede striden innenfor dette området. Når det gjaldt journalistens Facebook-kommentar, påpekte TV 2 at det ikke er uvanlig at journalistkolleger diskuterer konkrete artikler, og at de i seg selv ikke kan være diskvalifiserende for videre arbeid med temaet som diskuteres. PFUs vurdering. Pressens faglige utvalg minner om at publikum må kunne ha tillit til at det journalistiske arbeidet som gjøres i en redaksjon er uavhengig av journalistens egne synspunkter og interesser. Det er derfor helt grunnleggende at mediene og den enkelte redaksjonelle medarbeider ivaretar egen integritet og troverdighet, jamfør Vasenplakatens 2.2. Utvalget vil samtidig understreke at også redaksjonelle medarbeidere har ytringsfrihet om å kunne delta i samfunnsdebatten og engasjere seg på ulike felt. De må imidlertid være oppmerksomme på at slike aktiviteter kan påvirke deres rolle som journalist og i noen tilfeller hvilke områder de kan dekke. PFU har tidligere slått ned på at journalister har medlemskap i organisasjoner innen et felt de selv dekker, eller har deltatt svært aktivt i saker de også har bedrevet journalistikk på. Slik utvalget vurderer det, er en enkelt innsamling som skjedde for 4-5 år siden ikke i samme kategori, og kan ikke karakteriseres som en formell binding eller åpenbar dobbeltrolle for journalistene i dag, jamfør Vasenplakatens 2.2. Utvalget lander derfor på at innsamlingen i 2018 alene ikke kan diskvalifisere vedkommende fra å dekke ME-feltet flere år senere. Det som likevel gjør utvalget noe i tvil knytter seg til at journalisten også har ytret seg om tematikken på Facebook i 2020. Debatten innen ME-feltet er preget av harde fronter, og etter utvalgets mening kommenterte journalisten på en måte som indikerer at han kan ha tatt standpunkt i debatten. Samtidig handler kommentaren i stor grad om journalistens syn på et annet mediums journalistikk, noe journalister og redaktører åpenbart må kunne ytre seg om.
Basert på denne ene kommentaren finner PFU ikke grunnlag for å konkludere med at journalisten opptrer tydelig aktivistisk og uhildet i sin journalistikk om ME 2-3 år senere. På generelt grunnlag vil PFU imidlertid oppfordre enhver journalist og redaktør til å tenke nøye gjennom både hvordan og hva man velger å kommentere og delta i, slik at man ikke havner i en situasjon som er egnet til å svekke egen, mediets eller journalistikkens integritet. Som utvalget har påpekt tidligere, vil åpenhet om bakenforliggende forhold ofte være tilstrekkelig for å ivareta redaksjonens troverdighet og unngå spekulasjoner om inhabilitet, jamfør over Vasenplakatens 2-3. Slik utvalget ser det, kunne det vært tilfelle her. Etter utvalgets mening var det åpenbart relevant for publikum å få vite om journalistens tidligere engasjement. Da dette ikke ble opplyst på publiseringstidspunktet, kommer PFU til at TV 2 har handlet i strid med god presseskikk. TV 2 har brutt god presseskikk på punkt 2-3 i Vervarsom-plakaten. Takk skal du ha, Trude. Da åpner vi for diskusjon på den saken. Stille, Stein, Gunnar. Jeg kan gå til igjen. Jeg mener at det er et klart brudd på 2-3 om å opplyse om bakenforliggende forhold. Her har jo reporter samlet penger inn til forskning på samme tematikk og egentlig samme forskningsmiljø som han beskriver her, og han bruker dem også som kilder i saken. Ganske opplagt at det burde vært opplyst, og TV 2 har jo også erkjent det ved at de legger det inn i bakkant, men de burde gjort det fra start av. Når det gjelder 2-2, så mener jeg at vi er på kanten, vi er et grenseland, men jeg følger resonemanget i uttalelsen her om at forslaget egentlig så jeg følger det som står her egentlig om at når det gjelder 2-2 så er det akkurat den der Facebook-posten som gjør det litt tvilsomt. Det er såpass lenge siden at i utgangspunktet mener jeg det er greit, men den Facebook-posten er ikke klar nok i forhold til at han har tatt side i debatten, og heller ikke saken sånn sett er så klar at det liksom er et brudd på 2-2. Jeg synes at TV 2 er innenfor når det gjelder det, men som sagt, det er i et grenseland. Så jeg fritar dem for 2-2-brudd, men 2-3 er brutt. Flott, takk. Da vet jeg ikke om du aktivt tegnet deg, eller om du ikke gjorde det. Ja, da var det deg først, og så Nina. Han vant. Jeg er veldig enig, Stein, og synes vel at vi er litt formidlet i det vi skriver om 2-2, fordi at jeg synes det er et mønster fra pengeinnsamlingen til Facebook-posten, som gjør at jeg også lenge helte mot også 2-2, men ser at det er først og fremst det å opplyse om bakenforliggende bindinger, og at det er greit å begrense det til 2-3, men jeg synes vi går litt langt i å frikjenne, liksom sånn, for meg så er det der først pengeinnsamling, og så dekke et miljø som man da aktivt har støttet, og et miljø i en veldig opphetet debatt. Og så denne Facebook-posten som til sammen for meg gjør at man ser et mønster som det burde vært opplyst om, dersom journalisten i det hele tatt skulle fått jobbe med saken. Så, men konklusjonen er grei at det er brudd på 2-3. Nina? Ja, jeg tenker man må være kanskje litt ekstra forsiktig når man går inn i de feltene som er så polariserte og omstritte som ting som ME-forskning, hvor det er veldig tydelige fronter, og mange har tatt liksom et standpunkt om det ene eller det andre, og opplever motstanderen sin standpunkt som nesten et overgrep mot seg selv og egen sykdom og sånn, og det er utrolig krevende felt, og da må man i hvert fall sikre seg at da kan det være nyttig å bruke folk som kjenner til feltet og har vært interessert i det, og kanskje derfor har fulgt med ekstra på det over tid, men også veldig viktig å være tydelig på hva slags bindinger eventuelt som journalisten
har på det feltet, fordi at man vil kunne være mer kritisk hvis man vet hvilken på en måte side journalisten er på, eller hvor på en måte slagsiden i journalistikken kan ligge da. Fordi det er jo helt ok publisering, men det er jo en del ting man har valgt å ta med, en del ting man ikke har valgt å ta med. Og hvis det er sånn at leseren lurer på hvorfor man har valgt det ene eller det andre, og det er en binding der som ikke har opplyst om, så blir tilliten til mediene svekket. Sånn at jeg er helt enig i at det er den opplysningsplikten som kanskje er det aller viktigste her. Dog hadde man skrevet noe sånn veldig nært opp mot, eller vært mer aktiv på sosiale medier, så det er liksom, vi begynner å nærme oss et grenseland for når det også blir vanskelig for journalisten å opptre på en måte som inngir tillit selv med en åpenhet rundt det da, hvis man er for tydelig i standpunkten over tid. Men jeg synes vi har landet ganske godt på det. Kanskje se litt på tekst på den, med hva han har skrevet og sånn, så at ikke de går liksom på en måte så åpenbart fri. Jeg er ikke enig at vi skal felle eller noe sånt, men at vi kanskje er enda litt tydeligere på den delen av det. Men jeg synes det er en god uttalelse. Takk skal du ha. Da er det Tove neste. Ja, jeg er også enig med de foregående her i at, og konklusjonen da. Det er jo sånn, man har jo ikke noen karantenebestemmelser i Medie-Norge om hvor lenge man skal være ute av ditt og datt før. Men her er det jo ganske åpenbart at han fortsatt, selv om det ikke er så klar og tydelig denne Facebook-statusen, så hadde jo nok vært det lureste om vedkommende ikke hadde skrevet den saken, ville jeg tenkt. Men det er klart, hvis det hadde stått der i utgangspunktet at han opplyste om de bakenliggende forholdene, så hadde det jo vært lettere å tenke seg, altså lese man saken med kritisk blikk også da. Så jeg kan godt stille meg bak de her med å presisere kanskje mer på 2-2, men heller ikke felling der, og er veldig komfortabel med at det 2-3 er brudd, så lenge det ikke sto der på forhånd, selv om det liksom 12 dager etterpå kom opp. Det var litt seit. Takk skal du ha, Tove. Øyvind, hva har du på hjertet? Ja, jeg synes det er en ryddig og god uttalelse, og i likhet med Gunnar så var jeg også i tvil på om dette også innebærer en dobbelt rolle, som er uheldig, at vi også skulle felle på 2-2. Så jeg følger de som har sagt at vi burde stramme inn begrunnelsen rundt hvorfor det ikke er det, at det er på grensen. Men ellers så synes jeg det er en god uttalelse. Takk. Da er det Ingrid. Ja, så er vi langt på vei enig med det som har vært sagt. Støtter meg på Øyvind med at vi godt kan stramme inn litt. Og så har jeg tenkt at hvis det hadde stått fra starten av at det var en binding, så hadde det kanskje på en måte vært greit. For da hadde det vært sånn helt klart og ryddig helt fra starten, og da tenker jeg kanskje at den innsamlingen og den Facebook-oppdateringen kanskje ikke hadde vært, da hadde ikke reagert like mye på den, men det er liksom når disse tingene skjer sammen, så forsterkes det jo på et vis da. Men jeg er enig i at ikke det er et brudd på 2-2, men vi kan godt stramme inn litt på teksten, men det er litt sånn kontrafaktisk historieskriving å si at hvis de hadde skrevet fra starten av at liksom listet opp bindingene, så hadde det vært lettere å ta det. For det er jo snakk om, ja, innsamlingen var vel 4-5 år tilbake i tid, og det må være, jeg tenker det må være mulig å ha det i bagasjen uten at det liksom fratar deg muligheten til å dekke det. Men ja, det koker ned til 2-3 da. Det er 2-3 for meg, og så den 2-2 på grensen, men innenfor. Flott. Takk, da har vi vel, ja, Stein? Bare litt grann om 2-2. Når jeg leser denne saken, så er det ikke helt opplagt at det er et partsinnlegg i forhold til den veldig betente konflikten om hva som er årsaken til ME. Det synes jeg er et argument for at vedkommende kan skrive en sånn sak, det vil si å ikke bli rammet av 2-2.
Så jeg mener kanskje det det viktigste årsaken, men jeg for så vidt helt enig i at dette i grenseland, som jeg også sa, og at vi kan stramme inn uttalelsen, men ikke noe 2-2-brudd. Takk. Nina? Ja, det jo akkurat det Klage påpeker, da, at en del av svakhetene ved den undersøkelsen han viser til jo nettopp ikke synliggjort i artiklen, og derfor lurer på om det kan være fordi at man på en annen side. Og det jo akkurat den der som problematisk, ikke sant? Hva det man velger å plukke ut? Og hvis det preget av hva slags innstilling man går inn i materialet med, så det veldig uheldig. Da det jo, ikke sant, ikke bra. Sånn at det jo akkurat den biten man begynner å tvile på, så jo da akkurat her så jeg enig at det holder at hvis de hadde opplyst om det, men det jo, ja, det begynner å nærme seg der også fordi at man kan undre seg over om man finner det igjen i journalistikken da. Det jeg helt enig i, men det blir jo spekulasjoner, så jeg mener vi kan ikke konkludere med 2-2-brudd. Så ja, det nærmer seg, og det er inne på grensa, ikke minst ut fra den Facebook-posten, men ikke noe brudd i mitt hode. Takk. Gunnar? Det var det å minne om at 2-2 sier at bindinger som kan skape interessekonflikter eller føre til spekulasjoner om inhabilitet. Så er det en paragraf som veldig fort kan brukes konspiratorisk eller sånn retorisk, men det er verdt å minne om at det er en veldig streng ordlyd på 2-2. Men fortsatt så tror jeg vi dekker oss her ved at hvis det hadde vært vist åpenhet om det, så ville, tror jeg de ville gått fri. Elin? Ja, da vi diskuterte denne saken, så la vi også stor vekt på tidsaspektet, ikke sant? At det en god stund siden, ikke sant? Hadde dette vært nå, ikke sant? Denne innsamlingsaksjonen, så tror jeg at i hvert fall innstillingen vår ville vært en annen. Da ville vi nok ment at han ikke skulle ha dekket laget saken i det hele tatt. Ikke sant? Og da ville det vært utelukkende 2-2-brudd, da hadde det ikke holdt med 2-3, ikke sant? Så sånn vi har tenkt da. Så vi har liksom den avstanden i tid, fordi at veldig mange journalister har jo en fortid, hva nå den måtte være, ikke sant? Så liksom, hvor lang den der karantenetiden skal være, er jo liksom litt sånn strikk, ikke sant? Men her den jo tross alt i 2018 da. Nina? Ja, men samtidig så det akkurat de forskerne og akkurat den studien som han jo da skriver om, ikke sant? Så bindingen til akkurat den jo veldig tett. Ja, og derfor så var vi også noe i tvil. Ja, da tror jeg vel vi har vært i runden, hvis det ikke flere som ønsker ordet. Da oppfatter jeg i hvert fall at utvalget veldig samstemt om konklusjonene. Jeg kan si at jeg er også helt enig i det, og nettopp også knyttet til tidsaspektet. Vi har jo hatt saker, som det står før, hvor folk har vært aktive nå eller veldig tett på medlemmer i organisasjoner og så videre, og da mener jeg også at det stiller seg helt annerledes med hva man kan dekke journalistisk. Som sier, også journalister har jo en fortid, og folk skal leve liv. Man har egentlig ikke så mange begrensninger på hva man kan gjøre i privatlivet, men hva man gjør i privatlivet vil jo kunne nettopp få konsekvenser for hva man kan gjøre som journalist, og det jeg tenker det viktigste å ha med seg i den vurderingen når vi jobber i hverdagen. Og hvis man jobber helt alene et sted i vakuum, så må man kanskje tenke mer igjennom hva man gjør på privaten også, hvis man skal kunne fungere som journalist. Det kanskje en refleksjon å ha med seg, og jeg tenker også at den, nettopp også som Nina inne på, så når det så polarisert, det nevnes her dette med at 2-2 kan brukes konspiratorisk, og man kan også gjerne si at i en veldig polarisert debatt, så vil det være mulig, med mindre du velger den vinklingen jeg liker på den saken, eller jeg mener den riktige vinklingen, så vil jeg alltid spørre hvorfor. Og da selvfølgelig blir det, når man vet at det noen bakenforliggende forhold, så det kjempeviktig med den åpenheten. For man kan i alle sånne saker ha ulike ståsteder, og da stille spørsmål ved hvorfor utvalg og vinklinger som de er. Så jeg synes det et godt forslag til uttalelse, og så forstår jeg at det bred enighet om at vi strammer nettopp litt til rundt at det da en prosess over tid, eller at vi strammer inn litt på tekst, men at vi fortsatt der at denne Facebook-posten jo ikke så klar. Den går jo mer direkte på journalistikk enn på det materielle i saken.
hvis jeg, så det er sånn jeg leser utvalget i hvert fall. Da kan vi fastslå at utvalget er enige om at TV 2 har brutt god presseskikk på punkt 2 og 3 i hva var som plakaten.